Hallo Sogn. Da har jeg tatt turen til kjelleren her på Sogndal Kulturhus. Jeg har med meg Kari Hellevang, ungdomskontakt i Sogndal kommune, og praksisstudent Dejar Gure. Og hva ser du nå når de åpner en ny ungdomsklubb her i kjelleren på Kulturhuset? Kjempespennende er det, men vi har ikke åpnet enda. Da må jeg presisere. Vi har hatt åpne noen timer fordi vi ønsket å få ungdom til å engasjere seg. Vi har hatt en dugnad, og vi hadde nå i forbindelse med markeringen av verdensdagen for psykisk helse på tirsdag, så hadde vi åpne noen timer fordi ungdommene i høyeste grad også har jo psykisk helse. Så det blir først åpnet når vi har fått tilsett ungdomsarbeidere. Så datoen er uviss enda, men jeg håper det skjer fort. Men du, Kari, er jo ny ungdomskoordinator i Sogndal kommune. Og kan du fortelle litt om deg selv? Ja, jeg er nett rundt 40. Jeg er oppvoksen i Sogndal. Og er mamma til to gutter. Den ene er midt i blinken for ungdomsklubben, altså i rett alder, han er 14. Og så har jeg en som blir 10 i desember. Og jeg har tidligere jobbet ved høgskolen i Sogn og Fjordane og deretter på Vestlandet. Og jeg har erfaring som ungdom selv fra bygda. Var mye på Solhov, så jeg har jo med meg noen tanker derifra da, om hvordan jeg ser for meg ungdomsklubben skal bli utformet her. Hva er det som er kjekkeste med jobben? Det er at jeg får lov til å være barnslig. At jeg kan få være litt mer leiken og kreativ, for det har liksom vært egenskaper ved meg selv som har legget litt mer latent nå i de siste arbeidsforholdene. Humor er viktig å ha med seg, og det kan du i større grad bruke her, tror jeg. Håper jeg. Og du, Dejar, du er praksisstudent her. Hvordan er det? Nei, det var å være praksisstudent her, det er ganske, ganske interessant. Ganske kult faktisk når jeg kom her. Så dette er jo min tredje dag nå. Og det har allerede vært på tirsdag så hadde vi jo den psykisk helsedag, og da hadde vi ungdommer her. Så det var ganske tøft og veldig mye sånn teoretisk som blir tatt i praksis da. Men det er veldig mye sånn jeg lærer også om ungdommer og den type ting, så det er ganske, ganske spennende, ja. Hvordan er en ungdomsklubb i dag kontra når du gikk på ungdomsklubb, Kari? Ja, så er det. Jeg håper jo ikke det er alt for store forskjellene, men den viktigste forskjellen jeg ser, det er den konkurransen som nå er om oppmerksomheten til ungdommene. Vi har en teknologi som har utviklet seg i rasende fart, og digitale kommunikasjonsformer som er veldig altoppslukende, og jeg tror det er en reell utfordring å lokke ungdom ut av rommene sine og ut av telefonene sine og være til stades med hele seg, altså både kropp og sjel i lag med andre ungdommer. Men før da hadde klubben tilhold på Solhov. Nå er det i lokale som kanskje folk har vært og spilt bobling i før det har vært møbelforretninger. Hva ser du være her i kjelleren på Kulturhuset? Ja, her har det vært masse spennende aktiviteter. Altså. Men jeg synes kjelleren, når du kommer inn igjen, de fleste får en sånn her wow-følelse. Skikkelig kult. Altså, bare det å henge i en kjeller er jo kult i seg selv. Jeg er helt sikker på at det appellerer til ungdom. Det er litt sånn røft, litt urbant, litt uferdig, litt bortgjømt, men veldig sentralt likevel. Og så er det jo selvsagt en god del ting vi må få utbedret her forløpig. Nå blir dette en sånn innflytting i lokaler som de står, og det er ikke på noen måte et fullgodt tilbud. Vi kan for eksempel ikke lage så mye støy her, for da kan det gå på bekostning av den betalende aktiviteten i
kulturhuset. Så det en del ting som må gjøres med lokaler, en større utbygging som nødvendig før vi kan virkelig kalle det for en fullverdig ungdomsklubb. Jeg snakket med litt vekk fra Solov. Ville du høre litt om hvordan det var der, eller? Nei, da, vi har nå flyttet inn i nye, og det vel det som mest interessant i dag. Ja. Men du, Diar, hva synes du om lokalen her? Er det en perfekt plass? Det ganske stort her, og det to rom, to store rom som jeg kan utnytte. Problemet her ble jo at det veldig mye ekko, så det fortsatt en del ting å gjøre her, det en del ting å forbedre. Men selve plasseringen jo ganske fantastisk, og vi har jo et ganske stort vindu her, og ganske lett for ungdommen til å komme ned her. Så ja, og det jo midt i sentrum. Så. Jeg må få legge til at når Spenst ute av lokalet her ved nyttår, så skal vi også få naborommet, så det blir en god del flere kvadratmeter da. Er det viktig for ungdommen i Sogndal å ha en plass å møtes? Nei, jeg vet ikke. Jeg begynner å tvile på det, altså, for det ikke så voldsomt mye engasjement. Jeg kan se når jeg har vært ute på klassebesøk og på åpen skole de sitter da, med hendene litt sånn i kors og betrakter meg litt med... Men ja, jeg tror jo det er det. Jeg tror bare ikke de har innsett hva muligheter som ligger, og hva. De har kanskje ikke noe minne til å ha et tilbud om en ungdomsklubb, men det er klart at en plass der de kan samles, en låg terskelplass som ikke stiller krav til hverken prestasjonene deres eller lommeboka deres, eller at de må ta utstyr, eller at de kan komme og bare henge og være seg selv og treffe andre folk samtidig som det er litt trygt, at det er noen trygge gode rammer rundt, det tror jeg er veldig viktig. Det er liksom en plass der en kan utvikle fellesskap og utvide nettverk eller vennerrelasjoner med meningsfylte aktiviteter og få utfolde seg litt kreativiteten, få mestringsfølelse og så bort dit. Det er masse positive fordeler ved å ha en oppegående møteplass for ungdom. Hvilke aldersgrupper tilbyr det for? Ungdomsavdelingen jobber imot ungdom mellom 13 og 19 år, så da er det ungdomsskole og videregående primært. Men det utelukker ikke at ungdommen for eksempel kanskje oppretter arbeidsgrupper, eller at elevbedrifter her finner ut at de vil arrangere arrangement, kanskje diskotek for yngre barn. Det har jo blitt gjort tidligere med stor suksess, så det er ikke det at vi nødvendigvis låser oss til den aldersgruppen. Hvordan har det vært nå i høstferien med aktivitet? Ja, nå skulle vi ha fått zooma inn på den flotte veggen vi har fått ute. Vi har flere vegger her som vi har freshet opp litt. Vi hadde en workshop i street art, også kjent som graffiti. Vi hadde to fulle kurs, lørdag og søndag som var, der vi dekorerte for å liksom markere at det nå blir inngangen til ungdomskjelleren, den blir her bak. Så har vi også hatt tilbud om klatring. Der var det ungdomsskoleelevene som var mest interesserte i det. Videregående har nok kanskje tilbud fra flere hold. Og så har vi hatt gaming, gym og gaming i GG Sogndal sine lokaler oppe på idrettssenteret. Der har vi også hatt mat inne til... Det har vært fullt hos guttene, mens jentene dessverre er vanskeligere å lokke ut på gaming. Så der ble det ikke kjørt rett og slett fordi at det ikke var nok påmeldte. Er disse tilbudene gratis, eller? Tanken, ja, var opprinnelig at det skulle være gratis, fordi vi har fått midler til å kjøre ferieaktiviteter. Men erfaringen viser at når det er gratis, så er det veldig mange som melder seg på, og så dukker ikke de opp. Og dermed så opptar de på en måte plasser som flere andre stod på venteliste til. Så anbefalingen var da å ta et beløp for påmeldingen for å sikre at det var folk som hadde til intensjon å komme. Og så er det selvsagt økonomiske løsninger som gjør at det skal ikke, altså økonomi skal ikke være en terskel. Så de som ikke har kunnet betale for seg har bare sagt ifra om det, og så har de fått gratis billetter. Hva ser du med møteplasser i de andre bygdene i kommunen? Det er et skrikende behov for. Det er behov i alle bygdene, og det er vel også grunnlaget for at
kommunen har ville sette dette på agendaen. Samfunnsplanen den har forpliktet oss til å jobbe for indoors møteplasser I alle bygdene. Og den går jo frem imot 2030, så det definitivt et overordnet mål. Så det jo sånn at foreløpig det kun en tilsett I ungdomsavdelingen, og det meg. Og akkurat nå var dette det første jeg fikk I fanget, og det mer enn nok av oppgaver å ta unna. Så vi får ikke bygd Roma på en dag, men tanken det at her skal det være møteplasser for alle ungdom. Og det jo forskjellig framdrift også på de andre plassene, men både Det har jo vært på Saften, Leikanger, som lokasjon der. I Balestrand har det vært Holmatunet, men dette fremdeles sånne overordnede prosesser som jeg ikke like involvert I, og derfor ikke kan oppdatere deg fullt ut på. Og så det også på Kaupanger nå et prøveprosjekt som går ifra nå etter høstferien og frem til påske, der vi testet ut om Vite Mer kan være en møteplass som ungdom syns om og trivs på. De utvider da åpningstidene sine med et par timer på onsdagen, som den dagen der Vite Mer har lang åpe. Og så får vi evaluere det og se hvordan det har gått. Men da håper vi på en fin tid fremover for ungdomsklubben her I kjelleren I Kulturhuset. Og jeg takker for praten, Kari Hellevang og Deyar Gure. Takk for besøket. Takk skal du ha.